Ja, takk for det. Kjære landsmøte, det er fantastisk det her, og til Odd Helge, vi ble kjent med hverandre for noen år siden. Og er det noen som vet hva som skjer og har skjedd innen fiskeri, så er det du og resten av oss som bor på kysten. Riksrevisjonen felte egentlig en knallhard dom over fiskeripolitikken i fjor. Forvaltningen skal sikre tre hovedmål. Bærekraftige fiskebestander, samfunnets økonomisk lønnsomhet og sysselsetting og bosetting i kystsamfunnet. Mange samfunn sliter med at den har for lite fisk, slik at den klarer ikke å oppnå helårige arbeidsplasser på land. For eksempel er Loppa, som har mistet 50% av befolkningen de siste årene, et typisk eksempel på hvordan vi ikke vil ha. Når vi får mer fisk til land, vil vi kunne skape mange tusen nye arbeidsplasser. Vi har nå i Norge ca. 50 000 ungdommer som mangler arbeid. 30 000 av dem har ingenting. Vi kommer til å mangle mye arbeidskraft langs kysten, og vi i Finnmark tar gjerne etter hvert imot folk fra hele Norge som vil ha jobb. Vi kan ikke fortsette å sende mye av fisken til lavkostland for produksjon. Vi klarer ikke å få folk til å jobbe i fiskeindustrien når det er bare produksjon et halvt år med folk i produksjon som kommer fra utlandet. Derfor er det bra at Odd Helge sier at han vil støtte forslaget fra sentralstyret på forslag 523. Da kan det bli utvikling. Skal vi klare å få til utvikling langs kysten, så må Senterpartiet få mye makt. Og med et slikt lag er det jo naturlig at Trygve stiller som statsminister. Støtt endret innstilling fra sentralstyret på 523. Jeg mener at det vi har klart å fortelle i Finnmark med gode meningsmålinger kan bli enda bedre, og vi må sette oss høye mål. Jeg tror vi må satse på 51% framover, og ikke bare i Finnmark, men i hele landet. Vi hadde på en mål... Unnskyld. Takk. Vær så god. Men Jan Bøhle, vi tar styringen selv.